Pater Pollestad, det er en stor glede å ha deg her sammen med oss. Du er jo en kjent forfatter, du er en elsket mann i landet Norge, hvor du i så mange år har bidratt med utbredelsen av forståelsen av den kristne tro, og veldig mange har deg så kjær nettopp på grunn av det. Vi snakker i dag om kristningsfasen i Norge, og det må jo ha vært en fantastisk epoke å leve i. Ofte hører vi at Norge ble kristnet med øks, men vi vet jo at det kanskje heller var både geopolitiske grunner, men også misjonærer og ikke minst munker. Vi hadde irske munker allerede på 800-tallet som kom til Norge, og vi har Sankt Ansgar, som viste seg å bli en slags Nordens apostel. Kan du fortelle litt om denne fasen? Ja, altså, vi har jo trodd at det var liksom disse kongene, Olav Tryggvason og Olav den Hellige, som primært kristnet Norge. Og det var det kanskje også, men altså, det var mye kristendom her før de kom. Og det ser vi ikke minst på Vestlandet, hvor vi har mange gamle steinkors, som går tilbake allerede til 900-tallet, som viser kristen påvirkning. Du nevner de irske munkene, de var jo nok først og fremst på Island. Og Ansgar, han rakk ikke lenger enn til Danmark. Men så var det jo det at vikingene selv reiste. De plyndret jo, vikingferdene begynte jo med plyndringen av et kloster. Og så gikk det slik at disse som da dro ut og plyndret og støtte på andre kulturer, de ble etter hvert også preget av disse kulturene som de møtte som røvere først. Og for eksempel Olav Tryggvason, han ble jo rett og slett kristnet av en munk som bodde som eneboer på vestkysten av England. Olav Tryggvason. Han var en av Norges kristningskonger. Han var en berømt og frykta vikinghøvding før han lot seg døpe. Han tok kongsmakten i Norge og begynte et omfattende kristningsprosjekt. Han er Trondheims offisielle grunnlegger. Før han da dro hjem til Norge og gikk i land her i 995 på Moster, hvor fremdeles den er, jeg tror det er landets eldste kirke som ligger der nå. Så det var en prosess dette, men selvsagt var det jo Hellig Olavs martyrdød i 1030 som gjorde det store omslaget. Og vi har et nydelig vitnesbyrd som hun, forfatterinnen Vera Henriksen, i sin biografi om Olav den Hellige, avlegger når hun spør, hva skal vi egentlig si om Olavs hellighet? Og så svarer hun meget intelligent bare dette, at hans beste venn, Sigvard Skall, trodde på den. Og hans verste uvenn, Tore Hund, altså drapsmannen, kom etter hvert også til andre resultater. Så denne spektakulære martyrdøden på Stiklestad, den ble utslagsgivende for det store omskiftet som kom i hele landet. Ja, for det er veldig interessant akkurat dette med klostrenes rolle. Og det er klart at etter innføringen av protestantismen så har vi på en måte mistet noe av kunnskapen om hvor viktig katolisismen var i Norge i den tidlige tiden. Kan du si litt mer om klostrene? Nei, klostrene de kom jo inn over 100 år senere i Norge. Sånn at det første som skjedde var jo det at kongen hadde jo med seg prester. Og han hadde med seg sin hirdbiskop, slik at organiseringen av kirken begynte med bygging av kirker og opprettelse av sogn, hvor det satt prester, en prest ved hver kirke og så videre. Men hele dette skiftet som religion, den nye religionen innebar, det kalles på gammelnorsk for sedskifte. Altså det var først og fremst opplevet som et skifte i sed og skikk. Det går ikke så mye på deres trosforestillinger. Dem snakker man ikke om. Og så kunne man da ikke godta et samfunn hvor det var to sett med seder. Altså det pluralistiske samfunn var ansett som en umulighet, for det ville skape ufred. Hvis det var flere religioner, flere livssyn, flere måter å leve på i samme samfunn. Du kan si det var jo kristendommen som også brakte oss i kontakt med politisk med Europa. For kongedømmet er kristent i den europeiske varianten. Så det at kongene ville kristne landet var jo meget logisk,
For da, først når landet var kristet, kunne de være konger, sånn som man var konge i resten av Europa. Ja, i det hele tatt, kristningen av Norge har jo vært sett på som en forutsetning for at man fikk statsdannelse av staten Norge også, med tanke på at det gamle vikingesystemet jo var mer fokusert på småkonger, og hvor man kjøpte seg allianser når man trengte dem, og en langt mildere form for ordning enn det man fikk under kongemakten. Og Olav den Hellige ble vel kanskje en politisk revolusjonær. Olav den Hellige omgjorde Norge fra et jarlestyrt land til en mer sentralisert kongsmakt, basert på europeiske verdier. Krigene han utkjempet hadde ofte politiske, ikke nødvendigvis religiøse grunner. Men det viktigste ved kristningen var jo da det rent juridiske. Altså at de innførte en annen rett, og dermed en annen sed enn den som hadde vært før. Og kristendommen lot seg da merke blant folk på noen meget dramatiske punkter. Og så var det også for kvinnen en kolossal revolusjon, fordi at ekteskapet ble også helt forandret. I gamle dager så var det jo slik i vikingtiden, sagatiden, at brudgommens far og brødre dro til brudens foreldre og brødre, far og brødre, og forhandlet om en pris for bruden. Så det kaltes brudekjøp, brudkjøp, og det er det som er blitt ordet bryllup senere. Uten at kvinnen prinsipielt hadde noe hun skulle ha sagt. Nå var jo mange fedre kloke slik at de giftet ikke bort datteren til noen hun absolutt ikke ville ha. Men det kunne de også gjøre. Kvinnen hadde ingen rettigheter på dette punkt. Og det fikk hun med kristendommen, fordi at kirkens ekteskapslovgivning var meget streng og insisterte på frivillighet fra begge sider, for i kjærligheten kan det jo ikke være tvang. Slik at hvis bruden ble tvunget, så må nok ofte bli også i kristentid. Så kunne bruden si til en venninne, før hun begiftet seg, at dette har min far tvunget meg til. Og hvis det så var helt umulig i dette ekteskapet, så kunne venninnen og bruden dra til biskopen, og så kunne venninnen avlegge ed på at bruden virkelig hadde sagt dette, at det var under tvang. Og da kunne biskopen, eller en som han hadde bemyndiget til det, erklære ekteskapet for ugyldig. Så strengt var det. Det er jo et paradoks på mange måter, at vi er så lite bevisst noe av disse fundamentale endringene som høynet kvinnens stilling i samfunnet, som ordnet familien slik at det ble en større ro. At vi, som da oppstod, som du nevner, altså dette med kristenretten, på moster, som da fra 1022, tror jeg vel det var. Retten ble en helt annen, altså, og retten ble et stort fremskritt for kvinnen. I dag er det jo ikke populært å si dette, fordi det er jo politisk korrekt i dag i alle sammenhenger å gi kristendommen skylden for alt som er dårlig, og hedenskapen, eller hva det måtte være, skylden for alt som er bra. Så man har jo nå oppgradert og sagt hvor mye bedre alt var før kristningen, de enkelte ekstreme tilfeller jeg har sett. Men i virkeligheten var det motsatt, altså. Kristendommen innebar en enorm forbedring av kvinnens situasjon, av barnas situasjon. Blant annet dette med at alle hadde rett til liv, ikke sant? Så jeg tror at kristendommen innebar et enormt kulturelt fremskritt. Og det var jo gjennom kristendommen at vi kom med i den europeiske sivilisasjonen. 1000 år forsinket, for vi var dessverre ikke erobret av romerne. Hadde vi vært det, ville vi vært 1000 år tidligere inne i den europeiske sivilisasjonen. Det er jo spennende å tenke på at vi kanskje har, skal vi si, 4 kristningskonger som vi ser for oss. Den ene var Håkon den gode, og han ble jo kristnet ved hoffet i England. Ja. Håkon den gode. Norges andre konge og første kristningskonge. Hans regjeringstid grunnfesta Norge som kongedømme, samt at det innebar effektive kristningsforsøk.
tok med seg kristendommen tilbake. Og det var jo alldeles fredelig under hans regjeringstid i måten kristendommen ble innført. Og det samme også med Olav Tryggvason. Ja, han var jo mer brutal. Ja, men hele Østlandet, de som ble døpt der, var jo mye preget av den danske kristendommen som allerede hadde kommet mye opp i Viken. Ja, men det var senere på Østlandet enn på Vestlandet. Ja. Ja, for vi stod jo mye mer i forbindelse med England. Og som du sier, Håkon den Gode var jo hos kong Adalstein i England. Men jeg har selv oversatt Snorre i 2012. Og da husker jeg at jeg fant et godt uttrykk for å beskrive Håkon den Godes oppførsel som med kristendommen da han kom hit. Han gikk stille i dørene med kristendommen, sier Snorre. Altså han skjønte at dette var håpløst. Han var for eksempel i et svært gilde, og det var hedenske skikker, og hvor han da gjorde korsets tegn over drikkehåndet før han drakk. Og da han så ble kritisert for dette, så sa han, nei, det var ikke korsets tegn, det var Thors hammer jeg tegnet, sa han. Sånn, altså, han var svag når det gjaldt akkurat det, og han fikk også en hedensk begravelse da han døde. Det er spennende å se på de neste kongene som også regnes som kristningskongene. Både da Olav Tryggvason, ja, selvfølgelig, men også Olav Digre eller Olav Haraldsson, ja, eller Sankt Olav, Olav den Hellige. For det er jo han som er blitt helgenkåret. Og var det ikke slik at han fikk et syn om at han skulle returnere til Norge, og at hans liv skulle bidra til en samling av landet? Ja, jo, han hadde en drøm, det er riktig det. Men det hadde også Olav Tryggvason hadde liksom dette at han skulle tilbake og innføre kristendommen i Norge. Han fikk jo bare 5 år på seg og klarte jo ikke å realisere mange av sine mål. Og det er jo mange skildringer av hvordan dette foregikk. For eksempel da han skulle kristne Rogaland, så kom han dit. Og folk hadde hørt rykte om at han ville innføre en ny tro. Så motstanden var jo stor allerede før kongen møtte opp på tinget. Og de hadde da plukket ut 3 av de mest taleføre bønnene til å svare kongen. Og den første han var så forkjølt at han fikk ikke frem et ord. Den andre stammet så mye at det kom ikke frem et ord fra ham heller. Og den tredje fikk også et eller annet med stemmen. Slik at ingen fikk talt imot kongen. Og dermed så måtte de bare gjete og la seg døpe alle sammen. Så det er en sånn bilde som Snorre gir av hvordan dette kunne gå til. Andre steder så var det jo rett og slett terror. Altså, de var redde og våget ikke å gjøre motstand. Slik at det som gjør, man har jo hver gang det er Olsok, så skal man liksom i aviser og sånn si hvor feil den Olav den Hellige var. Og hvor lite helgen han var. Men det var jo ikke hans liv som gjorde Olav Haraldsson til helgen. Det var hans død. Altså det at denne døden ble erkjent og opplevd som en martyrdød. Og straks erklært som en martyrdød av kirken. Det var det som ble grunnlaget for hans hellighet. Det var jo ikke hans liv som gjorde Olav Haraldsson til helgen. Det var hans død. Dra tilbake til riket ditt, det som du har tatt i arv og som du lenge har rådet for med den styrken Gud har gitt deg. La ikke undermenn gjøre deg redd. Det er kongens ære å seire over sine uvenner, og en ærefull død å falle med sine menn i kamp. Ah!
Og noe av det som er fantastisk for øvrig med de bibelske fortellingene også, er jo deres voldsomme nakenhet og ærlighet. Tenk på Gamle Testamentet, det er brutale liv som lever i en brutal verden, og som gjør feil og gjør rett. Ja. Så jeg vil nok si at det var komplisert for oss også å sette oss inn i tiden disse levde i, for det var en brutal vikingekultur, og dette var kongsmakt som kom med militæret, slik at tanken om at også en kristen eller en troende da alltid er en som bare står og smiler, og hele livet er mild, og, er jo også på en måte en veldig kunstig forestilling som jo Olav den Helliges liv beviser. Olav den Hellige var også en tilgitt synder, for å si det sånn. Ja, for å si det sånn, men noe av det som jo er spektakulært med Olav den Hellige er jo nettopp dette også, at etter hans død av ulike grunner skulle da Erling Skjalgsson, tror jeg det var, og biskop Grimkjell grave opp. Nei, det var Einar Tambarskjelve. Einar Tambarskjelve og biskop Grimkjell. Ja, det vil si, kisten kom opp av seg selv etter et år. Og så åpnet, den lå nede ved Nidelven. Og så åpnet de kisten, og der lå han like frisk. Og hår og skjegg hadde vokst. Nesten like mye, sier Snorre. Jeg liker dette nesten like mye som om han hadde levd i denne verden. Og så klippet de ham. Og så var det, da var det den danske prinsen Svein og hans mor Alfiva som var kommet til Norge og gjorde seg gjeldende her og skulle styre. Så hun Alfiva, hun var meget skeptisk til alt dette og skjønte at dette må vi forhindre. Så hun, da biskopen hadde klippet av ham håret og skjegget, slik at det var like langt som da han døde, så viste han frem dette håret, så sier dronningen, brenn håret. Hvis det er ubrent, så skal jeg tro at dette betyr noe. Og så velsignet Grimkjell et røgelseskar med kull, og så la de hårene der, og det brant ikke. Men da sa Alfiva at de skulle legge det på en ild som ikke var velsignet. Og da var det Einar Tambarskjelve som ba henne holde munnen. Så ble Olav kanonisert av biskop Grimkjell og erklært som en helgen. Og lagt i et skrin, som opprinnelig ble sagt i en kirke i Trondheim, som allerede var der. Men så meget fort så bygget man da det som senere er blitt til Nidarosdomen. Først en liten kirke, en trekirke, så en liten steinkirke, og så ble dette utvidet og bygget til en gotisk katedral som står der nå. Det er jo kanskje et historisk beklagelig faktum at kirken ble splittet på et bestemt tidspunkt av ulike, også geopolitiske grunner. Men den store ulykken i Norge var jo først og fremst det at vi mistet jo, altså det var svartedauden som var den store katastrofen, for da døde jo det meste av vår gamle adel og de som liksom var bærende i samfunnet av makt og innflytelse, og ikke minst presteskapet, for de skulle jo ta seg av de døende, ikke sant? Så det var jo ingen som hadde større dødsstatistikk enn kirken. Og presteskapet var samtidig de som skrev, de som behersket boken, så å si. Så det ble altså et enormt kulturelt forfall, og man regner med at kanskje så mye som 2/3 av befolkningen døde, og vi kom inn under Danmark og i 400 år. Og det var jo under Danmark, at da den danske kongen innførte reformasjonen, Christian den tredje i 1537, og det betydde først, det var først og fremst en politisk handling. Jeg tror ikke kongen personlig hadde så mye dogmatiske grunner. Men da fikk han overta alle kirkens eiendommer. Og kirken eide, jeg tror jeg har lest et sted, den eide nesten 1/3 av all jord i Norge, som da folk hadde testamentert i kirken før de døde. Og som da bøndene forpaktet av kirken. Så det var jo først og fremst en økonomisk holdning som lå bak innførelsen av reformasjonen, sett fra kongens og statens side. Det er veldig spennende å høre deg snakke slik om denne tidlige tiden i norsk historie, hvor den katolske tro da preget Norge så betydelig. Hvilke råd vil du gi til oss i dag i forhold til hvilke verdier vi bør styrke i landet vårt for å kunne ha en tydelig kulturell tilhørighet og en trygghet også for den oppvoksende generasjonen?
Ja, jeg tror at vi er ferdig med å sage av mange av de grenene vi sitter på. For i det pluralistiske eller globaliserte samfunnet vi nå ser konturen av, og som jo er noe vi ikke kan gjøre noe med, det er liksom sånn er det blitt, så er det viktig at vi selv har en sterk kulturell identitet. Og Europas identitet er knyttet til vår kristne arv. Og hvis vi bare lar den på båten, så blir vi på en måte hengende i løse luften. Og mange henger i dag i løse luften. De er bytte for enhver vind som blåser. Og de fleste tenker nå mer og mer bare på sin egen helse og sitt eget velvære. Og uten å ha noen kulturell forankring, uten å ha noen røtter i noe jordsmonn. Og det tror jeg i det lange løpet er skadelig for mennesket. Og jeg ser det som et privilegium at jeg selv lever mitt liv innen denne rammen som gir identitet, og som gir en visjon av hvor vi kommer fra, hvor vi skal hen. Og som samtidig gjør at jeg er liksom samtidig med, som Sigrid Undset sa, jeg har levet 1000 år i dette landet, og det har jeg også. Det er noe så enestående å kunne ha med seg denne bagasjen i møte med, og der kan vi også mye mer åpent være i dialog med alle de andre. Og det er mange muslimer som er sjokkert over hvor lettferdig folk tar dette med religionen her til lands. For muslimene har respekt for religion, og de har respekt for Guds tro. Og jeg tror vi vil bedre kunne samtale også med dem når vi selv har en Guds tro. Det tror jeg. Dialogen er mye lettere da. Thank you.